Nei, det sånn der ikke kjøre på hesten skilt eller et eller annet sånt. Det sånn der anti-hest skilt. Ja, anti et eller annet i hvert fall. Det her? Nei, det bort det. Det ikke her? Der den. Det gamle Ola, Ola på trappa. Ola, der? Musikk, det er religion min, altså. Det er religion min, så det... Du er frelst, du, nå. På musikk generelt? Ja. Ja, fladen. Hvis ikke jeg begynt som bussjåfør, så skulle jeg egentlig begynt som... operasanger. Bass. Men den veien fant jeg ikke. Ja, jeg må... De gutta er jo bare så herlige. Ja, for sjøl. En fin gjeng, altså. For all del. Herlig gjeng. Ja, fy søren. Det er det, altså. De er dyktige. Forskjønne med dyktige. Rett og slett. Try and talk, Sarah. Just talk and sing. One day, behold the faithless fleeting. I'm in England. So I have to sing a lot to the CD. I can't be in Norway all the time, so I have to work for myself. It is totally different playing live, you know? But I'll get through it. We'll just try it again. Nye skiva, vet du da? Nexus Polaris heter den. Det er jo stort pluss, lyspunkt i livet mitt, kan du si. Vi endelig har fått gitt ut nye skiva. Jeg ser virkelig frem til å se hvordan den skiva blir mottatt, fordi det ikke er black metal, men allikevel så høres det ut som det av og til. Og det er mennesker fra black metal bakgrunnen da, som har stått for skiva liksom. Altså nå gjør vi bare en liten promosjonsturné fordi at skiva har kommet ut. Det blir 12 konserter i Mellom-Europa, altså Tyskland og Østerrike. Så blir det et par konserter i Belgia, tror jeg. Så det er jo bare festivaler da, for å promotere for nye plater. Like a slave across the cliff. Night, sort of night. Curse, sort of rebellious rebellion. An image of the servant's creation. Reveal an answer on the passage. Enter. Står i heisen. Det er typisk det, liksom. Halvparten av bandet blir borte 10 minutter før du skal dra. Ja, det blir en koselig tur. Så jeg bare er skikkelig syk og helvete ellers. Hvor er Jamie og Sarah? Det er min, det er det. Ja, det er min. Ja. Da må jo Jamie og Sarah vært der. Nei, de har ikke vært der. Oi. Hva? Hva? Perfekt. Du walking somewhere with a huge suitcase. My case. Oh. Yeah, go on, you can carry my bag. Oh god. Just can't stick it on there. Seriously, I can't handle this. This is too fucking heavy. Where are we going? This sucks. Always. Fevers. I had like 5 painkillers and I want to go home and sleep. Believe me, we're going on tour. I'm pretty, I don't know, maybe this is normal, man. Half the time I'm the only female on the tour, so females don't have many rights on tour. They're just scum. I love black metal because of the feeling behind it, not because of the concept behind the music.
I love the music because the way it's played, the passion behind it. No, that's, I love black metal. Huh? What? Talking shit about yourself. Yeah, I know, I can imagine. It doesn't take long to realise what sort of band I'm in. Yeah, yeah. Obviously. Yeah. Not as big as you thought it was. No, as you wish it is. It's not my band, I don't care. Så vi har blitt rockestjerner, finally. Den skiva kom ut for litt siden, da. Det ble sånn 50,000 år siden. Det er så cool song, da. Det er jævlig bra. Vi skal til Tyskland og Østerrike og Belgia. Sveits, vel? Nei, Sveits. Hvor er Sverige? Sverige? Nei, nå skal vi bare plukke opp et annet band. Som vi skal på turné med. Turnébuss. Men dere tre? Nei, det er han. Oss, og så Hudai. Så er det to til, men de tar fly, eller? Mm. Fordi de gidder ikke å ta svar. Det synes du er ordentlig. Lykke til. Ja, takk skal du ha. Du, jeg kunne ikke helt plassere, jeg tror det var Rune Rudberg eller sånt, og så bare rett, hei. Faen, er du ungdomsskolelærer nå, liksom? Liksom. Du skal sove her i dag. Ja, galehuset til Peter. Sanitarium. Fremover nå så skal vi bare gå og legge oss og stå opp. Så drar vi på turné. Så blir vi borte i to uker.